på Simen. 9 sekunder på Simen Andreas Sveen for å ta medalje her, Simen Østensen. Han det vel den eneste som kan snyte Martin Jonsrud Sundby for gullet her på 15. Ja, ingen tvil om det. Han hadde 4,2 sekunder å hente. Han vel noen små sekunder bak inn i den bakken. Vi husker Martin beinfløy opp her. Det kan virke som avstand omtrent den samme vært. Ulf Morten Aune, den tidligere landslagstreneren i sprint, sekunderer, og han vet hva det står om her. Kanskje han et par sekunder bak Martin inn i bakken her. Ja, men han lynrask. Kanskje raskere enn Martin på ren staking inne på et oppløp. Det mulig å hente et sekund eller to. 45 sekunder der. Det kan bli tideler her. Det gir Simen en ørlitt mulighet hvis han staker som han aldri har gjort før. Da må han snakke fort. Formidabel i den teknikken på dager som i dag. Halt med rødt der. Det vil bety så mye med en NM-titel for Simen Østensen med alle de gode til stede. Han har 20 sekunder på seg nå. Dette blir uhyre gjent. Han har ett NM-gull individuelt fra før. Kan han slå Martin Jonsrud Sundby, Tour de Ski-vinneren her? Ja, han gjør det. På Lillehammer har 9, 8, 7, 6, 5, 4. Den norske mesteren heter Simen Østensen. Og han meldte seg på nærmest i OL-diskusjon her i 12. time. Langløperen Simen Østensen. Ai, ai, ai. Den satt.